Ja, deilig at søkja tykkum, at sommel. Ja, som sagt, så det Petur apostel som av skrånne i kvöld. Og vi tar å lese en tekst som nok så sentralur, til at det snur seg om Petur, og en som lyser nok så nekv han, og han ser oppturer og han ser nyturer. Og det kommer vi til oss nu mer inn nå. Petur, han en av tøymon, Ahuavert og personen som vi kunne lese om i akkara Bibliu. Og vi får også nekva vite om hans personlighet i akkara hans tekstene som vi kunne lese i Bibliu. Begge hans styrke og hans veikløyker kommer til kjøntar, tar vi lese om Petur. Petur han troer hetjan, og så han også han som ivast. Han han som Jottar sina tryggf. Och han som har en alert och sötterna för att höra säger Arne som vi tar på en Johanna. Här Jesus säger vi igen. Och gick efter dem med Satan. Han är ävnaktaren. Så vi är ett hitt största vittne om Jesus. Han är en människa som to och är. Stärskor en alert och vajkor en ära. Jeg tror det som så ofte til større tråst til åkken, ta oss en vite og støtte i vøyklaika. Vi kunne spekle åkken i Petre. Vi kjenner åkken atter i denne mannen og Petre. Da gjør vi oss nye gode om fellesskapet, kan man säga, ta vi det sammen vi Petre. Jeg får ut nemlig Jaws iver, hva det at være en tryggvande menneske, en syndare som frelstor av nøye. Øyna. Hebraiska navnet til Petre Simeon. Han var føtter i Bethsaida ved Genesaretvatnet. Bortjansere Andreas, som også var øyne av Tøymon, 12 apostelmon. Og det var også Andreas som førte Simeon, eller Simon, til Jesus. Petre og Andreas tar flottet til Kapernaum, här tar bo och samman. Petur han var ösne gifter och tar sig ut till att värmåren ösne bo i Chathamon, bröderna. Bacchaner var upp äger fiskemän och arbetade dagliga vid Gnesset vattnet. Petur han var inte bara lojaren till lärsvännen, han var ösne lojaren till henne först och kristna samkommande. Petur han var särskilt troboare mellan Götar samt Galatrabranden 2. Och han hade konna vissar av sunnum missionsfärron och ösne Marskos att skifta. Och av sunnum missionsfärron kom Petur efter ötlarna döma ösne till Rom och ta sikst att han var krossfäster här och dagi här som pusslavatte under tog så kallade Neronisko for fylkingsene, og jo 4 trus etter Krist. Og det var også sagt at Petur gjæravur under Peturs kyrkjene i Rom. Så dette var Apiklesenter om bakgrundene til Petur. Og i bibliotekstene har vi hørt om at Jesus kom til bygdaløyene ved Caesarea Philippi. Og hvordan han spurte lærersvennerne om hvem folk søtte han være. Frem til denne dagen er Jesu tjeneste være over 2 år. Lærersvennerne har vært vittne til de mange ondene som Jesus gjorde. Til å se han lette de sjuke, og så hadde jeg også sett han rekke ut etter antar, og så framveges. Til å se han mette tusentavvis av mennesker i øyemørsene. Og så hadde Øystein sagt hvordan han ræver iver naturkreftene. Så det er å se nok så nekv. Det er Øystein i Horsdan praktika fer etter fer. Men nekv vil jeg lære seg noen som hørte han praktika, tok seg hvordan det er møgnboa av Tøysmann sier, til dømes om luftsinsbrei, og om hvordan de skulle ekte hans ræv likam og drekke hans ræv blå. Etter talte de ikke at høyre, og søtte å hetta hör tala för orskar att loja.
søtte deg. Så dette var reaksjonen til som om menneskjøn, i fyrt tog som Jesus taler om. Og så gjerne førte jeg fra ham. Og etter dette her, så spyr Jesus, tar 12 lærersvennerne, og sier, vil jeg tid til Østene færre fra meg? Spyr han. Vil jeg tid til Østene færre bostor? Og ta etter Peter, sier jeg ser årene, så vidt jeg hørst, Herre, nei, jeg ser årene jeg vet ikke hørst, men det her stendte så til Johannes i kapitel 6, vers 8, tror jeg. Her Peter sier, Herre, hvem skulle vi færre til? Du hever århins evige løs, sier Peter Østene. Så her sier vi hver støv og Peter hever til dette her året til Jesus. Han kan ikke færre fra Jesus, tog at han hever dette her året, århins evige løs. Jesus han hever et løvdjevende året som skerper trygg, som skerper fredsende trygg og gjør noen til mennesker. Og Peter sier at fredsene avhånker av hessene her årene. Og om han vil genke inn til livet, til avgjø livet, så må han halte seg til den her personen som hever år hans avgjø livs. Han må halte seg til Jesus og hans herre år. Han kan ikke fære fra ham. Så uten å ta ære ved bygdeløyene ved Caesarea Filippi, spyr Jesus til en annen spørning. Og til så tar vi det hørst om. Hvem sier menn, menneskesånden være, spyr Jesus. Og hekta var det flere meninger om, som hilde at han var Johannes, onnur Jesaja, atter onnur Jeremia, men så spyr han til 12, men tid, hvem sier tid med være? Og Petter sverer, du er Kristus sonur, hans livande Guds. Hette er Kristus hjortanen, Kjapertre, hette er også nekka som jeg tikk hun har hørt før. Kristus gjøttanen, Kjapertre. Og Kristus, det er mestjer salva vår. Og da Petter gjøttar at Jesus er Kristus, så gjøttar han også at han tror at Jesus er en salvaie Messias, som det står skrivet om og i skriften om. Og i Gamla Testamentet var det konger og høvesprester salvaier, tatt av å sette i embedet. Og profetene var også satt som salveier av gode. Et her navnet, Kristus navnet, peker altså av at Jesus han salveier til å være konger, profeter og høvesprester. Og i Gamla Testamentet var det her oppgavene skiltet sånter, men i Nya Testamentet var det alle samøyntet i Jesu øyne personen, Jesus. Og hvis vi tittar efter gärningen av Jesus, så suttar vi oss när jag ser tingsna som han ger. Som profeter lärer Jesus och om, som konkur valtar Jesus över höjmen om, och som hövsprester ger Jesus och om sått vid god. Ta Peter hjärtar att Jesus är Kristus, salvaur. Ta hjärtar han här vid oss att han tror att Jesus han är Davids sonren, som Israels folk hei boi etter i flere hundraar. Og samståndes gjøttar han også at Jesus er sendur av gode. Så han gjøttar nokså negfenda degen. Da han sier at han er Kristus. Og han er vel også i sin kjent profetie tja Jeremia, her det stendur i kapittel 23. Så i deg er månne koma, sier Herren, ta eva ekki opp David rattvusan grauur språta. Han skal roa som konkur vi kinsemme og fremja rætt og rættlætti i landnå. Og hans er at døvun skal jota vera bjergavur og Israel byggva i navun. Og så lai skal han nevnast at navne, Herren er rættlætti okkara, sier Jeremia, profetur. Ta Andreas førte Petur til Jesus, så sier Jesus, Tu erst Simon, sonur Jonasar. Tu skalt vera kallaður Kefas, som er utlagt Petros, og það merkir klettur. Så at her grunden til að Simon veri kallaður Petur. Kefas, það eitt arameist orð,
som merker støyner etla klettur. Og ta griska året fyrir kefas, det Petros. Toi brukar vi det her navnet, Petur. Men hvert merker årene som Jesus sier vi Petur? To erst Petur, det merker en klettur, og av hesum klette ville grunda kyrkjumina. Hva merker det? Det finnes flere tøyingar av hver kletteren innan katolsko kyrkjena ver etter til dømes tolka så laus at Petur kletteren og en fyrste biskoperen i Rom. Og at paven så gjerne hever ivetidje hans er rollo. Anders sier jeg at kletteren som kyrkjene grunnt av ikke Petur sjolvor, men Jesus hans er læra. Det Jesus han sier jo ikke at he ville grunta kyrkjumina, han sier, og he som klekte ville grunta kyrkjumina. Her verur etter ætlanda døma ikkje sipa til Petur personliga, men her at møte til, jeg sier, jottanna John, Kristus jottanna tja Petre. Det som avgjerrande her, altså sjálv jottanen. Her, Jesus verur jottaver som Messias, eller som Petrus sier, Kristus, sonurins livande gods, her kyrkja. Årsøkjen til at søymen en Petur, eller en klektur, altså ikke å finne ut om personlig og egenløgnom, tja, snavande og fattlande mannen, Petre. Men her at møte ut som god hei oppenbæra fyrjonen, nemlig at Jesus velja Kristus, sonurins livande gods. Kyrkjan altså grunda av han som vi jotta som herra og frelsare, nemlig Jesus sjálfur. Og etter hvert som vi akkurat har sunnet om, veit hver gau grunden. Her vi sunnet, veit hver gau grunden, veit hver jaus lån, ta verrelden fyrir sundur og funar öllur fån, veit hvert øy kan vikna, hvert aldri vikast vil, ta vismen allir blikna, og vita ve og skil. Det tan klettur balte, og trykje det vist, den hånd som vil halta, det min Herre Krist. Han min stjødna bjersta, som vise mer aløy, hans ande vermer hjersta, og år hans sløkna røy. Det var sunnkje. Kristus jottanen var en oppturur, kjapetre, kan vi sige. Men bænt at han så høyra vi korsni om en nyrtur. Efter disse her stauro Kristusjottanna i Caesarea Filippi, byrjei Jesus a læra apostlanar om sina løying og hans er deia. Men Petur han vildi ikkje at Jesus skulle gjøknum alt dette her, og sier du vi igjen, nægje til god, Herre, aldri verit her hetta fyre, sier Petur vi Jesus. Så dette viser okkur hvordan løyte Petur hei fætta av oppgavene til Jesus. Han hei sikkert uymynda seg Jesus som en sterskan, politiskan person som skulle fruja Israel fra tøymon romersko, ja, fra romerska hersetikavaltno. Den Jesus som Petur uymynda seg var utan hessa løyingsna som Jesus snakka om, utan kross og utan deia. Han tog han kjørt til å sette i samband vi det. Men så sier Jesus, vi Petur, vik atter om Satan. År Satan hebraist, og merker årerakt en som stendur i veien. En som stendur i veien. Og nu Petur, jottaren og kletteren, bliven til en som stod i veien for Guds atlan. Vi har stillet seg midlen Jesus og Golgata, vi Petur luknaver vi Satan. Toi Petur, eller han sier Atlan, samsverer i slett ikke vi Guds freds og Atlan. Toi det oss at Jesus gjør honom et her heldur strenga attesvære. Petur han våren en mannbøye for Jesus, toi han goa ikke etter Guds søkon, men etter manna
søkken. Og tog var det at han sier det her, nei til god tarri aldri, vi det rekta fire. Tog han god er ikke etter godssøkken, men etter mannasøkken. Ta hekta hendte fyrir Petur, så kan det sannlig æsni henta fyrir jokkom. Vi må ikke gløyma at vi, så langt vi er i æsni heimnum, æsni er i æsni holdtunum, i kjøttunum. Og ta syndia holdte, gamle Adam, som vi æsni kalla det, hefur sin egna vilja. Og sin viljen samsverar ikke vi Guds vilja. Det stendur æsni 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 Tui at holdi gyrnast mjóti andanum og andin mjóti holdnum. Ti ein kampur umillin hessi. Og tui móið þessin í alla tóina lífa ui Guds jósi og lert okkum fylla af hóilavum anda. Vi móið alla tóina lífa ui einari víverandi tilóknan af Guds lífandi og máttmikla orri. Tui at Guds orri það lífandi, ja? Og mått mykje, og det avdukar okkom, og viser okkom vegin som vi øya er genka. Tui er det som Salmaskalte sier de kjente årene, og i Salma 119, vers 105, tukt år er en likt fyrir fautumunum, og et jævs av gøtumunum. Året er en vevvisare til okkom, og til livande og mått mykje, og snu det. Vi må også være avhaldande og i bønene, og til dømes lærer okkur að bia bønene til Davide, da han sier, kanna mig gud, kanna mig gud og kjenn mitt hjärsta, rannsaka mig og kjenn mun hugsan, vita om ég gengja glætnar vegi og laume hinn evja vegin. Vi må avhaldande lífa og i Guds jósa, tog að við vita at við lukka som Petur, så lattliga kunna snava, falla och komma in och ena skoiva loj och ges ner löjvnum. Det har vi ju själva och sen pröva. Och det har ju alltid varit det samma svär till att vänta attor till god, att vänta attor till åre och bönna och så vidare. Jag ska läsa en annan text. Det är Matteus evangelie. Og i kapittel 14, vers 22. Og vi tar samme nøtti han lærersvennerne å fære ui på akten og fære undan hånden iver om hinnemegen, medan han lett mannamikvene fære sted. Og ta han hei lette mannamikvnar færa, før han fyrir seg sjálvan, nian av fjalli at halda bøn. Og ta i sånt vær våre, vær han her ønsamallur og i øyningje. Men batren vær langt og mitt ut i vattnun, og vær illa stattur av aldnun, til at ta høttu andre år. Og i fjauru nottarvøkko kom han tiltorra, gengandi etter vattnun. Men ta i lærersvennanir sjå han koma gengandi etter vattnun, kom rassla at hår, og tar søtt og hatt er av spøkelse, og tar råpa av raslo. Men i samme stund taler Jesus til tørre og sier, «Hav vi godt trest til jeg, øktes ikke.» Men Petur sverer i hånden og sier, «Herre, er det du, så bi meg komme til tøyen etter vattnet.» Men han sier, «Kom», og Petur støy ut ur vattnet og gikk etter vattnet for å komme over at Jesus er. Men ta han sa elvekri i øktaist han, og ta han tåk at søkka, råpa i han og segi, Herre, bjerga mer. Og ytter sema rakti Jesus hånden ut, og tåk ui han og segi vi han, Fatsjone mevor, kui iveist du? Og ta tar kom og var komner inn i bachten, mekka i vinteren. Men tar i vauro av bachten, fotlo nira knæ, fyri honom og søtto, sannelia, erst du sonur, Guds. Jeg har et helt særligt forhold til akkurat den her teksten. Da jeg fyrer 20 år og så gjerne, så var det nemlig en tur i Israel. Sammen med en gavån med mannen. Vi fyrer oss via om i Israel og selte om et eller annet vi brakte av Genesaret vattnet. Og ute av vattnet, leser jeg seg på utenavig,
Og så leser jeg oss om disse hendingsene ute av Genesaret vattnet. Så det var en helt særlig, helt særlig opplevelse. Ute av vattnet, ja, altså, det er noe helt særlig å være av stedet her disse tingene, alt dette her i ferdfram. Å være av stedet. Å være stedet just her, disse hendingene her, for å fram. Og stedet av vattnet, så kunne jeg også pojke ute i vattnet og sige, ja, her var det så angstens at det hendte et her ondre. At Jesus gikk av vattnet. Og hette at han avviser stavur, et lagt avvist vattn, vil knytte at han om bibelsko frasøkene, til det er også vidt til at understryka fyrir jokken, at frasøkene er å feina fram og i hesson heimen. Det er ikke et eventyr som vi leser om. Når talan er om noe verligt, et verligt ondur som hendte en verligan av en verligans deg. Jesus han gikk etter vattnet, og det gjør det Petter øsne, og gjør han luttla løyta. Da jeg leser igjen til teksten, så blir jeg øsne i hoen om, tidsen atter til ta feriene, i kjølversett, og gjør han bate, ut av Genesaret vattnet. Så jeg husker jeg vidt øsne kunne gjøre det her, samme, og gjør han løyta, og i hoen om, og sette dere i vattnet, samme vi Petteret, og færre ut av vattnet og røyna sett dere inn i det som her vil bo av begge for Petter og for dere. Det som vi først og fremst sier i denne teksten om, til helte at Jesus han nødte læresvennerne å færre i vattnet og færre undan honom i vattnet. Til at han måtte nøye dere, innebærer seg at dere ikke ville færre fra ham. Hvor nøyde han så tar affæra sted, kunne spyrja. Jo, etter ødelen av døma, så kom det her av tog, som var hent bort åren, nemlig etter ståra mætundre. Jesus han er mekta 5000 menn, omframt konor og bøten, vi 5 breion og 2 fisko, og størst mætundre. Og da falt ikke så etter, så atlaut de at tekan vi valgte, til tessa gjerra han til kong. Jesus han visste at etter falskje den hei en messias vøn. De vøna jo at en kommande messias skulle være en politisk løyere som ville bjerga til jødiska falskjene undan ramveirene. De ville de også gjerra han til kong. Og det er også hoksant at lærersvennerne har vært hodtekner av akkurat disse her tankegångene. Og at Jesus tog måtte nøye til å føre sted ved baten, så han kunne vise til ham hver han velja vær. Og så er han kunne tilby og gjøre han som han som han velja er. Ved å genge av vattnet, viste Jesus nemlig Petter og lærersvennerne at han hadde goddomlig han mått. Han var ikke bare en sterk politisk løyere, nei, han hei goddomlig mått. Anke omøvelig for god. Han valder iver naturene som han selv var i skerpa. En til samme goddomlig måtten sunte Jesus lærersvennen. Da han gikk etter vattnet. Og tog gjøtta i Petter og hinner lærersvennen i øsne at enda, som vi tar hørst, og sette sannelig er stå sånner Guds. Og etter det som det som vi gjørte i de apostelske troegjørtene, vi trykker Jesus Krist, Guds øynbarn og sånn, var han Herre. Og om vi velger å trykke Jesus, som vi gjørte, så vet vi også at han kan hjelpe oss, lykke som han også hjelpte lærersvennene, og innom søkende Petter, ut i Genesaret vattnet. Han kan også hjelpe oss. Jesus han brøytes ikke, han er akkurat han samme i det som han vær ta av døven. Han er akkurat han samme måtten i det som han hei ta. Og tog kunne to og jeg også lytte fullt og fast av at han er vi okken og okkara løyve. Øysene tatt av gjerst trobult og tar større alt den her av løftsens heve
bråta nere i vrockon. Och sen tar kommer vi lyta att han kommer gängande till vrockon och säger här har vi gott rest. Ökte styrtje. Jag är vidikon, säger han. Och akkurat det här att Jesus är vid vrockon det här är en avgörande tydning i våra liv. Det är allt att säga om man har han i livet eller inte. Så om du än inte har han i livet, om du än inte har sett hur Jesus verkligen är, så kan du göra lycka som Petrus. Och ta mig in i sjön, inte vi att du ska färra om han i fjörerna, för jag vet om det räcker att gänka i sjön. Nei, her et måte, så mener vi hekta at du kan gjøre bønene til Petre til dine egne personlige bøn og sige, Herre, er det du? Så blir vi komme til dine. Og til disse her hjertens bøn finnes bare åkt svær til Jesu. Og dette samme svære som han også gav Petre. Han sier, kom. Da sier han også med Jokken, kom til munn. Og da han sier kom, vi til og vi med, da er det her en bå som vi kan løyte fullt og fast av, lukket som Petter Øysten løyte fullt og fast av hekta øyne året fra Jesus. Da han støy ut ur baten. Vi kan løyte av Jesu innbjøving. Da han sier vi okken kom. Og vi hans her innbjøving, kan vi Øysten støye ut av hans her lyfter, han sier større lyfter østen til okken. Kommer her til munn, ødeltid som arbeider, og genka under tungen byrån. Og jeg vil veit at jeg kan kvile, sier Jesus. Og etter en kvile og en trøst, så vi kunne øye midt i lyftsens ofte stormherre heve. Og hekta i østen til samme evige kvilen, så vi østen jeg har sunt om. Lett atjer falla, i nått i haun, farvel til å uttrykka bildja, i letje med i hans kærlagsfaun, som tryggfur mer vil det fylltja. Var kjenta rødder med blodja kalla, jo stilt mot atjer man nyer falla, og trygg og sælo, kvildar haun. Det var sunnkje. Jeg sa, kvilena, bægi og løyvi og deia, fast du som tøyne egnu ogn, så du erst løyen med til Jesu kattlande rødt, som sier vi til, kom, fylg med her. Og i en nøron kjenton sentje, som vi døst for å sinne om han løtt opp, blir vi å sinne fest til et eie av Jesus, som mildur han bjøver der fri. Og ta myskre fjallur til en ved av mal, Jesus sjølvor der gongur vil i. Og etter oss nækka som bibliotekstren bor okkon, nemlig det at Jesus gonger vi okker han li. Han er alltid nær, han kan alltid hjelpe okken, øsne ta stormren løyker herast av, og øll vevn tidsist av være ute. Ta er han øsne vi okker han li. Vi tar lyse at batteren var ytla stator av alt noen av Genesett vattnet. Og tanken om en av vattnet grøv, hever neivan være fjerrur fra nøkron av dem. Men mitt i tørra nei, medan alt den kasta av baten atter og fram, så kom Jesus gengandi her, til tørra, etter vattnet. Tørra var jo sånn til raslo slittner, til jeg tør helt til at dette er verre spøkelse. Men mitt i tørra nei, og tørra raslo, taler Jesus til tørra og sier, her har vi godt rest, til jeg er etterst ikke. Så Jesus nærværa, brøtt i alt fyrir hessar neistat og mennar. Da tar fest og tar eio av Jesus og hørt og hans er kattlande rødt, så var det fylter vi vevn og dirve mitt ui hessene her ilvekkernon, hesse vevnlese støvne. Og hette her i røysene tan sama vevnen og ta sama dirve som Jesus røysene bjauar ter og mer her i kvöld. Hævast, det kjennes jo om at du måst strøyas, pura, ønsamattler, eller ønsamøtl, så erst du korsen i ångantøy ønsamattler, eller ønsamøtl, som en kristen. Det er Jesus han gonger vidtøynal i øsne. Et land så vidt
ösen synja, men sikla øyna i ofta ma, a nocht og stormen og kalta, ta øy stjötna og landa sjå, i onka løy vøyt at halta. Ta grøv suttje i barun køldun, ta tjemur Jesus og hafsins öldun, og i sustu mysko, nottar vakt. Det bæra Jesu nærvera og jokra løyve, som kan bjerga okkon i løfsins ilvekre. Ta kjem Jesus øysene av hafsins öldun til tøyn og møyn. Bæra Jesu nærvera rekur øktan bostor og gjevur okkon i stegin vevn og dirve bægje og i løyve og i deia. Og etter øysene det som Petur opplevde enn det er degin, uti av Genesaret vatnum. Lukas som hinner lærersvennene ved Petur bensjen fyrir at han nu fyrir at dodja og i ildvekkna. Men ta han feste sitt eia av Jesus, så fylltist han vi og nær vevn. Vevn mitt og i neginne. Og det var bare Jesus som kunde bjerga Petre. Og tog råber han oss av Jesus og sier, Herre, det to? Så by meg koma til tøyn etter vatnum. Og så sier Jesus, kom. Og så gjerne hente av størst under, Petur ut av vattnet gikk, ta han sa av Jesus. Og lykka som ta, så hente under oss nye det, hverja fyr menneskje, festa tar eio av Jesus. Det gjør vi at festa okre eio av Jesus, at vi vil være bjergai, at vi vil være frelst. Fest ut eia av Jesus, hans eia vent med det her, vær nu glævor, Sintun at strika hana Jesus a Golgata bær. Vi vera frest, vi har fest okra eio a Jesus. Vi vera frest, vi har rætt okra tæumo og måttleis og hendur ut til hansara og i okra sintanei og bøn om hjelp. Og ta til, lykka som min sekkande Petur råpar Herre, bjerga mer, så kanst du oisne luta fullt og fast og at Jesus han øysene rettur tær sina bjergandi og frelsandi hånd. Høyt så med, og nei degi, jeg skal bjerga tær, og du skal lova mer, leser vi øysene tja salmaskalden. Og just dette her gjør det en livande verreløyge tja Petre, jeg sier her nottena utja Genesaret vatnum. Og hette hever røyt avtale av menneskene øysene kunne asana, lykka så gjerne. Nemlig hekta, at det frelsa og i Jesus at festa sitt eia av Jesus, at ratta sina hendur utlansera og i bøn om hjelp. Vi tar då og gjerne om Kristus hjortanna kja Petre. Men med å til endan av Matteus evangelion høyra vi døysni om evnoktan Petrus. Vi tar hørst om Kristus hjortan Petrus, men så kommer vi døysni høyra om evnoktan Petrus. Og i synnån kjossalite har Petur sagt at han ångkantøy skulle tekke seg møgnboa av Jesus. Men Jesus han sværa i honom og sier vi han, sanneliga, sier det her. Og i hese nått og æren hænen gjelder, skal du ævnokta med trutja fyr. Og så er årene stava fra hinn og sørsta kvölden hon, Jesus vær saman vi, sin lærersvenn. Judas han har kjørst en avtale vi høvdsprestane om att svika Jesus. Och Jesus han har insett kvöldmåltidena och sagt hver skulle svika han. Då är det var sunke lovsanken och så är det av er nu till oljefjallet. Jesus han säger att han allir måna få mönboa av honom hesa nottena. Då är det allir att svika Jesus. Men Petur han har också framfusen och säger bara nej. Nok deg. Ikke han. Han fyrir ikke svitja som mørstere. Men hans år kom og kjøkte at vi er møtsøkt av hans egnå gjerningon. Og dette her understryker Jesus i fyrjonen, men Petur han nok deg korsen i at trykket deg. Han er pura sikker deg at han fyrir ikke svitja Jesus. Og etter at Jesus han tidsen til fengt av Getsemane, så fyller Petur honom lengt at han fyrir, og han kommer allaveginn inn i borgargæren til høvdspresten og setter seg og vermer seg
vid elden, det har hørt det seg søvna fyr. Kvart Petter er hoksa, det vet vi ikke, men til nærliggjande at hoksa at han kanskje har haft atlaner om at bjerga Jesus. Han har jo drivet svøret og i Getsemane og høgt øyre av en mann som er Malkus og noen tænere til høvdspresten. Så som sagt, Petter var nok så framfusen. Men etter viser bare at Petter enn ikke hei fjerta at Jesus, eller Jesu løying og deie var en pastor av de høyla. Det var en pastor av Guds fredsatlan. Medan han så sitter her i borgergæren og kommer en arbeidskona til hans og sier «Tu varst øsne vi, Jesus, galens noen». Petter han noktar og sier «Jeg vet ikke hva du sier». I forgæren og ser en annen arbeidskona han og sier «Vi teg som var her, hese var øsne vi, Jesus, ur Nazaret». Petter han noktar etter vi er noen øye. «Jeg kjenner ikke den mannen», sier han. Og når løftet søttene, så søttet de som stod nær til Petre, «Jo, vurst er du æsne i øynene av tøymon, til at du kjenst jo æsne i malen». Og nå øser Petre seg, og begynner at banna og sverja i kjennisk av mannen, sier han. Og i sommer løftet gav hænen. Og da kom Petre seg i tankar om det som Jesus har sagt til han. «Aren hænen gjelder, skal du avnokta med trutjaferer». Og så brast han i grått, Petter. Og det var at det største fattelige kjøsene er mannen, som var kallet av kletteren. Han var en sondre knuste mæver, og han er rakt botnen. Det han er etter etter store fattelige og sikkert være rævlige fire, Petter. Det stender ikke om hver Petter vi er, lenge frutja det, eller dagen fire, Jesu opprørsen. Han er sikkert ikke pura ansamhattler her, for seg selv han tenkte av synda nei og skuldarkjenslo. Og det er mulig at Petter også sa Jesus være krossfesta. Lukas han sier, og i kapittel 23, men alle kunninger hans herre, og de kvinner som hadde fyllt honom ur Galileo, stod lengt bortstå fra og hukte ert Jesus. Petter han er i svitjesen herre, og kanskje sa han jo Jesus henge her av krossen hon, nelta han tjøk noen hendur og føtter. Og nå var öll vevn ute. Men, så kom påska morgon. Kvinnar fører inn i grøvna, og så var en unga mann sitant i høyre megen og i sujon kvitton klævon. Og det rattost, men han sier vet her, reist ikkje. Til løyta etter Jesus er i Nazaret, hinnom krossfesta. Han er risen opp. Han er ikke her. Hittje, her er stavren som tar løtt han. Men ferdig sted, og sier vi lærersvennerne hans herre, og vi Petter, stendt å skrive. Han fyr undan tikkon til Galileo, her skulle til Tsutjan, så er som han har sagt tikkon. Ta Maria Magdalena fortalte Petter og Johannes hva var hent, så rundt her tar bæger til grøvene, Petter og Johannes. Så når båskaperen setter løyv i hese mennene. Høytsanen er vel også å tentra opprørsner trunna utra gjørstum. Da Petter han kom inn til grøvene, så fører han bøyna løy inn i henne. Og her sa han løyngleiene, og vi er så her sjøen er vevnen sikkert byrja at vakna atter og du knusta hjertan hun tja Petre. Men enn rådde Ive utar av hjertan, så jeg tar at du ikke ser henne opprøsning av Jesus enn. Men etter håndene så synte Jesus seg fyrir dem om flere fyr. Han synte seg fyrir sønn og vinen. Han kom til lærersvennerne om kvelde, og han fikk seg øsne enda at ekta ser man vidt dem. Så det var ikke Ive stod at dette vær Jesus. Det stender at han åt stoktan fisk som han vet om. Men åren hekta, hei han også synt seg for Petre personlige. Han var satt av Kefase, og så gjerne av dem tølv. Hetta var vi også inni av, og jar, i samband med Potas.
Jeg sier gamle, tjua jottana, som vi leser i 4. Korint 15, vers 5. Han var sattur av Kefase, og sujane av Taumon 12. Ta Petrus sa, hinn opprisna Jesus, vånen av iva kom nattur hjärsta, tja Petrus vi fotlare med. Og til sikkert tog at han også knyter alla sina kristne vån, nemlig til Jesu opprisna fra deg. Da han sier, de kjente årene, som er mengan nevne, til er det sier årene i fyrra Petrusbrevet 8-3. Lova vår vil god og feir vår herre Jesu Krist, som etter mikl og miskonsunni hefur endurfætt okkon til livande vånar fyrir upprøsjn Jesu Krist fra deion. Møtte vi hinn upprøsna Jesus hefur auiva først vissar at Petur òsne mest i anna upprøsjn ur sin egna løyve. Da han sa Jesus, røys han upp ur tog dødsnån av sorg og vånløse som han var sorgen så djupt nyrui. Og nu var han atter frugjur og endurfødder til livande vånar. Jesus han visste hver røyndur Petur skulle i djøgnån. Han hei enda sagt vi Petur framan ondan at han får evnokta Jesus. Men samståndes så visste Jesus òsne at Petur for at vera styrstur i djøgnån atlar jeg sier her røyndunar og at han skulle gjerast en styrkur stølpe tja henne fyrstu kristnu samkomne. Arren av noktanna, sier Jesus vi Petur, «Suymen, suymen, suy satan hefur krafttikkun og soldatikkun som kvöyte. Men jeg hefur bygge fyrir der, sier Jesus, jeg hefur bygge fyrir der, at tryggftun ikkje ma tråta, og ta to eina fyrir vendur om, ta styrk brevurtunar», sier Jesus vi Petur. Jesus han visste altså at Petur ikkje fyrir at vera verande ui hessum fallnum, lykka som Judas. Men at han her at måtte for å vente om etter fallet, og at han av Guds store nøye for å standa sterkere enn han er gjørst av. Jesus han er i bygge for Jonom, at han sier at trygg ikke skulle tråta, og at han øyne dagen skulle styrke brøversynner. Og at det hendte av Kvitesono, da Petter og Dirvi og Frumøve stod frem, og prætikar eg Guds ord. Ja, det er dagen styrst jeg sannliga sunna brøver. Akkurst om 3000 saler lødde oss at rett samkomne tann dagen stenda skriva. Petur, han hei veri jo noen nekvar røynder, han hei oppliva fall etter fall, og særlig har vært fall i borgagernon hinna nottena, ta han evnokta Jesus som kom at mestja Petur. Men da han møtte hinnom opprisna Jesuset, fikk han kraft av nudjon. Nå var det korsene vevn fyrir framman. Tjøk noen alle røyndene hei han òsne lasse sjolvan a kjenna. Ta kjera vite òsne tjøk noen etta løyve og tjøk noen alle røyndene vi lærer okkur sjolvi a kjenna. Petur han sa at ha døypi av sind så boi i hans er hjärsta. Men etter opprøyndene kom han òsne at kjenna ta oendaliga dupe av nøye og i Guds hjärsta. Petur, evnoktaren, fa nøye og frelso og Jesus. Men her nøyen er det som kommer mynda Petur og gjør han til et brennande vittne fyrir Guds stauro, et brennande vittne om Guds stauro, nøye og kærleka. Frasøkene om Petur er en frasøkene om hvordan en menneska blir mynda tjøknum røyndir til en frasøknum fall og opprøsjn. Petur er et døme om Guds nøye til snavande, ivande og fallande syndere. Då må vi døsne tekka et her døme til okkom, Petur sa døme, lære av tøy, og lært okkom døsne oppbytja av tøy. Hevast er imust, hvordan jeg vet personlig av Lujas Petur er, så kommer vi korsen i öll læra nekka av honom. Tjo honom får et nemlig jævse iver årene, men her som synden tog til, her var nægen enn meira overhånds rydslig. Tjo Petre læra vid hvordan djupt en frelstur syndare kan falla. Men samstundes
så lærer vi det også at lukka mykje kosse djupt av menneska fettler, så Jesu frelsande armar korsni ungkantoi og stotter til at bjergokkon og gjerra årene tja salmaskaltenon til verleika òsni i okkara løyve. Han drar mig upp ur undergängsens djupe, ur till bortläsa dödje. Han sätter mina fötter och kläkten och gör det först mina fett. En nödjan sång kan lägga mig mun, en lovsång för god var. Detta var galtande för Petter. Och detta är östen galtande för jokon som höra Jesus till. Så god tar vi tack och lov för det här. Amen.